gode alder og ditt dårlig vet. Vi kan høre det. Og et mann med gemmekrett, en gro gemmekrett. Gode alder og ditt dårlig vet. Men du, det er gemmekrett. Det var appetitt. Han nemmer seg av for meg. Hei, jeg stolt på deg. Kittel, boom, boom, i det gjemme kjært, nå er det.